Vår himmelske far, förbarma dig över alla dem som gör sin plikt för sin konung och sitt land. Ge våra vapen sin seger och våra döda evig salighet. De har genomlevt kyla, hunger och nöd. Håll din frälsande hand över alla dem som har förlorat sin tro, sitt hopp och sina söner. Mot Norge! Mot Mars! Sånn her de pausa på et av øvingene før elden. Og sånn her ser det ut på selve premieren. På elden det mye fint å se, mange følelser og selvsagt massevis av folk, både turister og lokalbefolkning. Men som ordføreren sa i åpningstalen, det helt strøt og frivillige og andre som gjør denne forestillingen mulig. Til omkring 330 personer rundt 300 av de frivillige, ifølge ordføreren. Så lett oss gå og prate med Ørn Tom. Hva jobben din? Det å ta imot publikum og finne ut hva de skal det helst, hjelpe dem på plass. Og du frivillig? Jeg frivillig. Det artig og greit da? Ja, kjempeartig. Hvis ikke så har vi ikke stilt opp år etter år, kveld etter kveld. Hvordan står det til i lydbua? Ja, det står kjempebra til i lydbua. Her det god stemning hele tiden. Enig. Her kommer nummer tre. Nummer tre kommer. Slager jeg litt senere? Ja, det skal gå fint. Uproft. Ikke vært litt snakk. Dette her. Det går kjern. Takk, takk. Litt sånn premiernerver, eller? Ja, litt sånn premierelærer, og ikke minst premierelogistikk, mye som går på plass. Så går klokka. Men klart, det spennende da, masse, masse folk. Ja, takk. Kan jeg bli med inn i bua? Bare helse på folket. Ja, selvfølgelig. Her kommer lokalavisa. Gi et godt inntrykk. Hallo. Hei, hei. Hvordan står det på til med nervene her? Nei, veldig greit. Det nå har vi jo hatt ganske mange prøver, og vi føler oss veldig trygge på dette her. Men det litt ekstra spennende når det premiere. Men kan jeg anta at du spiller gitar ut fra det utstyret som står her, og det som bak det her? Det helt riktig. Og så det en til bort på her? Ja, Mikael spiller også gitar. Så vi to gitarrister og to keyboardister, og så nøyde vi oss med en bassist og en trommis. Tenkte det fort. Er det ikke alltid nok med en bassist? Ja, aldri si aldri. Det er ikke like utforsket å ha flere, tror jeg. Kanskje neste år. Hva det kuleste stykket, den kuleste biten å spille under elden? Det er veldig lett for meg å svare på. Det er nok Dystra Stellen, hvor Mikael har en helt fantastisk kul gitarsolo oppe på fjellet. Så, men alt i alt så er det veldig mye gøy, og variasjonen er gøy i seg selv også. Så spørste du da, hvem finner ut hvem som egentlig spiller den soloen oppe på fjellet? Ja, sånn var det. Forstyrrer jeg? Neida. Hvordan det med nervene nå? Nei, vi ferdig flaggen igjen nå, så det var fint dem. Det har vært en veldig kagal. Så nå gjenstår det bare resten? Ja, nå, ja, vi har 9 dager igjen, så vi er akkurat begynt. Du hanger ikke? Neida, det gjør ikke jeg. Jeg var med bare i fjor også, så jeg vet hva jeg går til. Du, nå kommer jeg og forstyrrer deg midt oppi alt her. Ja. Går det bra det? Det går kjempefint. Det er ikke travelt? Det var et lite stund her nå at det var skikkelig travelt. Men nå går det går unna. Vi tar unna folk, det er så hyggelig så. Ja. Men du var frivillig, ikke sant? Ja, kommer helt fra Trondheim for å være frivillig på det her. Og yes, hvorfor det? Fordi det er artig å være med på. En del av Elden-familien. Hva er det som er så spesielt da?
treff masse folk, alle så smilende og trivelig, og selve stykket fantastisk. Jeg har sett det 14-15 ganger nå. Så jeg stor fan. Ja. Så det såpass, ja. Ja. Nei, men du skal få fortsette med arbeid. Jeg ser det begynner å bli litt kø her. Takk. Takk for praten. Bare hyggelig. Ironi. Vær sikker på at vi tar en bok når alle kommer til å gå. Absolutt. Jeg husker vi holdt på med det her i fjor, at vi tok et bok underveis, ofte, bare for å liksom fylle begge. Ja. Hva er det som oppgaven din da? Nei, sørge for at alle hestene er der de skal være, når de skal være der, og at de gjør det de skal gjøre. Så du har altså en av de vanskeligste oppgavene under hele elden, du? Har jeg det? Nei, ja. På et vis så har jeg det, men på en annen måte så er det egentlig mest moro. Så det går greit. Rune? Rune? Ja? God dag. God dag. Jeg er omtrent i Rune. Jeg er ikke naken, men testen. Du ser anstendig ut. Det er det viktigste. Ja. Risle er egentlig det svensk betyr slutt for. Ja, ok. Ja, for det var en svensk som spurte meg ikke risle var på norsk. Ja, så det hadde jeg ikke peiling på. Det er slutt igjen. Ja.